Og sånn var det Preben fant ut at han hadde herpes. Ja, ja, ja. Ikke sant, gutta? Ja, det er ja, ja, men nå vet dere det, så han slipper dere å tenke mer på det. Alle kan gjøre feil. Ja, eller to. Det spørs jo hvordan man ser på det. Jeg ser på det som en riktig avgjørelse i mitt liv. Hva da, å kysse de til gatehundene? Du skulle ikke si det. Altså, jeg synes det var unødvendig at du brukte tunge da, i hvert fall. Ja, og stakkars hund, det er dyrebehandling. Uansett, gutta. Dyrebehandling. Spørsmålet. Dårlig dyrebehandling. Mishandling. Spørsmålet, uansett, gutta. Har dere vært grei? Ja, for vi er guttene grei! Ja, for det er nettopp det jeg stiller spørsmålstegn ved i dag, skjønner dere. Oi, har vi ikke vært grei? Nei, jeg føler ikke dere har vært så grei. Det er ikke vi som var så tung i kyssa. Nei, vi var veldig tung i kyssa. Nå lar vi det ligge! Gatehunder. Gå og kjøre til det punktet der. Så med motorsykkel, for vi er fremdeles verdens beste motorsykkelklubb. Ja, tingen er i hvert fall at jeg tenker at jeg må sette dere på prøve. Oi, okay. Du kommer det en test her nå? Ja, skal du teste hvor grei jeg er? Dere flyr litt for mye på greibærene mine her. Vet du hva jeg sier til deg? <Greibærene. laughs> Vet du hva jeg sier til å bli testet? Det synes jeg er en utrolig koselig mulighet til å vise hvor hyggelig vi er. Ja, så er det dobbelt opp, sant? Fordi du blir testet for å være grei og at du ikke har herpes. Viktig at alle motorsykkelklubber bør teste. Ja, ja. Jeg bestod jo ikke blodtesten i innsjekkingen heller. Altså. Hva blodtest? Nå har jeg kommet inn i landet. Blodprøver. Sondre er innvandrer. Du hadde ikke blod? Oh, ja. Jeg hadde ikke blod. Du mangler blod, jeg. Ja, hvor mye mangler du da? Alt. Åja, så det er vampyr du, ja. Okay. Ja, det er bare er så jævla kjipt. Det glittrer om, om dagen. Når det er sol? Ja. Hvorfor har du ikke flyttet til Bergen, egentlig? Nå er det mye folk som ikke glitrer der borte, mener du? Nei, det regner jo hele tiden. Ja, ja. Har dere egen Pride-uke i Bergen? Ja. Men det har det? Er det? Jeg hører aldri om Bergen Pride. Altså, da er det, i Oslo er jo Pride selvfølgelig for homofilikultur og sånn. I Bergen så er det bare for Bergen. Ja, ja. Bergen Pride! Med masse brandsupporter og sånn, så bare Bergen by! Med blæst. Nei, vent litt. Hæ? Og så er det masse østlending som spytter på dere. Det er en del av Bergen Pride. Bergen, ja, det er Bergen Pride. Vi har haters. Dere spytter på østlendinger, eller det er Pride, dere? En av oss, en av mine fantastiske gjengmedlemmer er, i hvert fall. Ja, han er også kjent som Mr. Kjapp. Det som er greien her, ja, nå må jeg vente på de to sinkene da, som... Ja, jeg prøvde å ta en ekstra pirouett, for jeg fant ikke noe. Hva er det som skjer, Ruben? Jeg bare ser et helikopter som daler ned fra himmelen. Altså, det er en rainbow parachute. Det er ikke på Oslo Pride nå, ja. Hoxen Pride. Hoxen Pride. Vi skal alltid make an entrance. Rank up! Hva skjer med at du har fått swagga? Ruben har plutselig blitt en hiphopper, R&B-artist. Ja. Hva skjer da? Han har blitt rapartist, gutta! Ah, Ruben, det her, hallo, det er guttene grei, ikke guttene gangster. Jeg skal bare hente sykkelen min. Hva er rapnavnet ditt, Ruben? Det er Saggy Pants. Dumme Ferrari, jeg. Ja, men da må vi bare låne. En del av guttene greier er at vi låner vekk syklene våre, sant? Ja. Kan jeg få sykkelen min? Jeg er klar, sjef! Stoppet dere nettopp toget! Ja. Nei, Riven bare prøver å... Ah, det bare ringer sykker. Riven er ikke grei! Ah, vi kjører over! Fortjent. Velfortjent. Fuck, ass! Det var ikke snilt gjort, Riven. Da får du straff. Jeg føler jeg må teste dere, og det gjelder meg også. Om du faktisk er verdig til å være med i guttene grei, og hva posisjon du skal ha i guttene grei. Skal nemlig gjøre som i gode gamle dager, kjøre på hver vår motorsykkel. Vi skulle egentlig ha et hest, men vi skal kjøre på hver vår motorsykkel mot hverandre, og så skal vi prøve å ta på hverandre med de her håndvåpene. Men er det mulig, da? Ja, ja. Det er derfor vi skal ha kontroll. Så hvis du holder inne A, og så bruker du de der små oppå, RB og LB. Så slår du liksom på siden. Slå, ja. Okay. Ja, sånn, ja. Hvem er som starter, Preben? Sjefen er vår sjef her. Hvem som skal få lov til å begynne, da? Jeg føler at vi må begynne med Ruben, fordi han skapte mest kaos for å liksom... Jo, veksten min. For, den er stygg. Ja, blant annet. Dennis, du kan jo egentlig få lov til å starte mot din egen bror. Jeg løper over veien, og så når jeg er over, så kan jeg begynne. Ok. Ja. Go! Må gjemme deg, Preben. Hallo, du må... Du må kjøre, ikke? Fordi jeg sitter bakpå. Kjør!
Hvor er det du har gjort? Du blir eier nå. Gå ned musikken igjen! Nei, det er ikke så lett. Åh, du er så brukelig, Ruben. Gi meg to sekunder. Hvordan går jeg på? Kom hit. Jeg får ikke lov til å gå på sykkelen til Preben. Fordi det er dårlig. Ja, men jeg får ikke lov. Det er så dårlig. Preben, du må godkjenne meg til sykkelen. Nei, jeg gir ikke godkjenne så patetisk som deg, ass. One eternity later. Ah! Nå må du snart Ruben være ferdig. Hvilket liv har du igjen nå? Ja, det er tidligere, eller noe? Slutt, Elias! Slutt, touch meg på mine kvaser. Kom her! Kom her! Kom her! Ah! Oi! Hæ? Hæ? Hvordan føles det, Dennis? Ah, nei! Hva er det du som ble i pønn? Hva skjer? Hva skjer med parkourflips her, da? Er du klar for å gi opp, eller? Kjem til død nå, mine lakkeier! Hva skjer med? Dere er jo brukt. Nei! Jeg kan jo ikke kommentere noen av dere! Lager dere rap-video til Rupen? Yeah, brett, brett! Kom igjen! Stab! Nå tar rap-videoen til Rupen! Bodyshot! Jeg mister ikke håpet. Hva skjer? Hvorfor gjør jeg ikke det? Seriøst? Du kan ikke skade de som er på laget ditt! Vi er en crew! Ja, er... Du tenkte ikke jeg på! Brevær! Du tenkte ikke jeg på! Det går det her. Hvor lang tid har vi holdt på nå? Løp! Dem! Hva? Det var en gang! Shit! Get wrecked! Der gikk det. Det var scooteren på sin sånn. Baby! Blast! Ok, bare kjør! Go! Så bommer jeg da. Jeg skal jo liksom være president. Jeg skal kunne dette her. Kom igjen, Sondre. Der klarer du. Hvordan går duellen her? Det er jævlig kjedelig. Det er dårlig. Ja, han tatt av. Kom her! La meg få komme på sykkel. Yeah, gratulerer! President! Er vi klar? Deltakerne er klare. Ja. Vær så god! Det var veldig snilt sagt. Shit! Begge to bare! De lever fortsatt, det er spennende. Var det ikke gå på? Jo, det er lov, det er lov. Jo, det er lov. Bremsa! Yeah! Jerima! Pablo Escobar! Medin! Ok, jeg tror ikke vi er helt der, men ja, ok. Har du ikke sett på Narcos? Jo, men... Medin! Det er en del av oss som så på det i fjor. Nei, det kommer jo en ny sesong i år, din sopp. Den kom i fjor. Nei, den kom det. Det er 2017, Dennis. Ja, det er godt poeng. Ok. Uansett, Ruben og Sondre skal få lov til å ta en taper. Hvem er det som blir bottom bitch? En kjempelast. Skal Ruben bli the bond of the bond? What? Oi! Ok! What? Jeg drepte Ruben! Ja, men, ser dere hva som skjer? Nei. En av moving target. Moving? Er det... Ja, fikk dere opp det greiene der dere også? Ja. Let's go, folkens! Det er rivaliserende gjenger her! Ok, det var totalt planlagt! Da har vi hvordan vi rangerer hverandre her, og så har vi... Nå skal vi ta en rivaliserende bikeklubb. Jeg vet ikke hva de heter, men... Nei, men de heter Kairos Pegasus, og de driver og gjør ting. Jep, det var akkurat det. Ja, men de gjør ting på vårt område, Medellin! Det er de der forbannet... Det er vår by! Au! Det er de der forbannet politifolkene. Nei, det er Cali Cartel! Nå er det det, ja. Ta ned med! Vi har 8 minutter på oss, vi må komme oss og gå her, boys. Prospect henter oss. Prospect Ruben har kontroll, vet du.
Tok han helikopter vårt? Ja! Ja! Ok! Ja, ok. Vi bare mistet alt. Han tror vi slutter! Det var én person! Alle vi bare... Det var alt jeg hadde. Det var økonomien til hele guttene greien. Men dere så en! Du har vært borte! Hva så ble han av oss? Haha! Suck! Suck. Ruben! Ruben, dette er enden. Au. Nei, vi skal ikke gi opp! Nei, nå skal vi gjøre noe ordentlig. Vi skal, nå må vi gå og ta han! For medien! Ok! Preben! Plogg meg opp! Jeg tror vi må... Plogg meg foran! Vent! Vi må til Gunstore, gutta, for jeg er all out of ammo. Altså, let's go! Jeg tror egentlig kjør. Vi må bare slutte å være... Krem som har blod, let's go! Jeg tror vi må slutte å være kartell og bare fortsette å være guttene greier. Kan jeg komme inn her, eller? Nei, vi har blitt kartell nå. Skal du kjøpe her, eller? Nei, kjør videre! Kjør, kjør, kjør! Hva faen, drit til det? Drive through... Jeg var sulten, ok? Sånn, du kan hoppe av hvis du trenger ammo. Hoppa i fart, Sandra. Var det ammo der? Ja, hoppa. Ah! Snakker! Tror du en prospect får bilen til å stoppe, eller? Hæ? Jeg er ikke prospect, det er Ruben som er prospect. Ok, du er sjefen til prospect. Gratulerer. Jeg er... Du er elevrådsvalgt i fengselet. Gratulerer. Jeg er ammunition man. Det er han! Ut av bilen! Se her. Skal være skikkelig president. Det er en helikopter. Skal du ikke kjøpe våpen? Men det er helikopter. Kanskje. Jeg ser ikke helikopter. Dennis! Han er nede på bakken nå! Å, ja, han er det, ja. Jeg ser ikke. Å, det er såpass, ja. Jeg blir grisei der. Jeg blir forvirret. Det er som i Saving Private Ryan, som krigsfilm. Du tar av bilen vår igjen! Er det mulig? Kom igjen nå, gutten og grei! Han, du stikker han av! Er det mulig? Jeg så han ikke! Jeg skjønner ikke hvordan han var. Jeg så en helikopter. Ja, han hoppet ut av helikopteret. Nå sprengte jeg en stakkars random bil. Drit i han! Han fortjente å dø. Ja, men jeg kommer med en ny bil. La oss han ikke ta den, da. Kom igjen, da. Obey team, let's go! Altså, vi må seriøst. Nå må vi gå selv her, folkens. Ja, vi skal drepe han! Drit i brevet, han skal offres. Ok. Nå har jeg til og med satt en bounty for dere. Ja. Altså, drit i Preben. Ja, okay. Han er høyere enn meg. Hva stikker dere? Jeg need guns. Skal ikke jeg ta nå? Okay, jeg tar den. Ja, jeg må ha våpen. Skal vi ta den her, så må vi kjøpe alt vi kan ha. Hvor er han her fyren? Er dere på han? Jeg er på han. Jeg driver og kjøper svipe ammo, så skal jeg ta han. Da filmer du greier. Battleaxe trenger vi. Nei, han lunder. Jeg må ha noen granater og noen greier. Ja. Her er han! Han kom ut til meg nesten. Han flyr! Han flyr! Åja, han kom til helikopter nå. Ja, det er bra, for jeg har bare sluttet nå. Nei, han flydde med bilen. Åh, gutta! Nei, hva er det sånn? God, choker. I got him! Hei, Ruben! Woohoo! It's your boy! Åh, nice! Vi tar den igjen! Åh, men du er en med fire, fuck you! Medin! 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 Hvor er han? Ah, fuck, Medin! Det er sånn kartellene gjør det! Gud... Guttene Medin! Guttene Klamydia heter vi nå, for nå skal vi si. Boom! Nice! Ja, dere var skjøyt. Vi hadde sniper-duell med henne, så fikk du den. Ja, jeg tok han ned. Jeg bare... Suck! Lumen, du suck. Åja, han har gått i passive mode, han nå. Har han det? Åh, ikke noe gøy lenger nå. Men det er en seier for oss! You sucker for ved me! Men vet du hva, gutter? Jeg tar det som en seier. Det er en seier. Guttene Grei slash kartell har greide. Seiret igjen. Seiret igjen. Uslåelig. Det var, nei, var ingen fadese. Det var ikke flaut for oss helt tatt at vi døde så mange ganger. Nei. Hva var det? Det var en invitasjon til å komme seg til helsen. Er det avslutningsmøte på kontoret, kanskje? Ja, vi snakkes her. Men hva slags oppdrag var det egentlig vi skulle gjøre, Preben? Nei, det... Skulle... Oppdraget var å eie vårt territorie, Ruben. Som vi har gjort. Det var å representere. Guttene Grei slash Medin Kartell slash Pablo Escobar fanklubb. Norge, Facebook-gruppe. Likes for likes. Var... Yes, like for like. Vi er nå oppe på 17 likes. Drug for drug. Dennis står på 15 av de. Jeg har ikke meldt meg inn enda. Mamma er overtatt mammas Facebook også. Ja. Og den siste er Preben. Så vi er, guttene Grei slash Pablo Escobar Facebook fanklubb-gruppe. Ja, så det vi skulle gjøre, det får bare være. Hva skjer med tåka? Hva er det? Hvem er det som har hatt en Grandis i ovnen nå? Litt for lenge.
Det var hele Bergen. Ja, hele Bergen. Her er Ryben der. Har du ikke glemt at det er sånn en hver torsdag så skal man... Hver søndag... Har vi Grandis torsdag i klubbhuset? Nei, hver... Er det Grandis torsdag? Nei! Det er man ikke skal kjøre bensinbiler på torsdager. Det gjør alle sammen nå. Man skal kjøre dieselbiler. Ja, man glemte det. Men det er bra, vi har hybridhelikopter da. Det er det som er viktigst her. Ok, når jeg kommer tilbake på klubbhuset til... Så forventer jeg at Ruben har tatt av oppvaskmaskinen. Sondre, ja. Har du kjøpt din nye sønn vasketabletter? Nei, jeg valgte billigmerke, for det var så lite penger i det siste. Og det kalles Moon. Ok, og Preben, har du oppdatert isbitteskålene, så vi har isbitter? For forrige helg, når jeg kom hjem, etter at jeg har vært og gått en tur i parken og matet duene, så var det ikke isbitter her, når jeg skulle drikke min saft. Beklager. Hva til kartell er det her? Det er, du holder kjeft fordi du er vicepresident, og... Det var faktisk min skyld av de isbitene, fordi det er veldig, veldig bra hvis man har hangover og bare shover opp det ass. Jeg er ikke noe hangover! Hva sa du nå? Og det er derfor jeg kvittet meg med de forbannet skålene, fordi det lukter ræv oppi der. Ok? Derfor har vi ikke isbiter lenger! Du kan skylle på din bror! Ja, jeg trodde det smakte fersken, da. It's called cool down the core. Ok? Ikke den veien! Igjen er altså kjernemuskulatur. Det er alle denne fitness... Det er en kariakke sånn som er shake-coachen din, eller? Så det betyr at vi ikke har isbiter, da? Ja. Nei. Men hva med champagne-saften din? Du må bare leve uten isbiter, Dennis. Sorry. Hei, gutter! Du må gjøre noe med det trynet ditt, altså, Dennis. Så seriøst, liksom. Wow! Wow! Jeg orker snart ikke mer... Lukk møte for meg! I'm out! We're done! Si for meg Michael Jackson slash dumme Ferrari, som jeg kaller det. Oi. Det var faktisk straight to the core, altså. Hvor er isbitene? Du har stått med isbitene i ræva. Ha det!